var en utfordring fra kvelden i forveien som gjorde at vi lastet hestene på hengeren og satte kursen inn i de mektige fjellområdene Rondane Sør en grytidlig morgen tidligere i høst. Sammen med Karen Anna Kjær, ekte cowgirl fra gården Kjær Mykleby i Stor-Elvdal kommune i Hedmark, og en lokal jeger som hadde skutt et reinsdyr oppe i fjellene, skulle vi få vise hva hestene våre dugde til. Reinsdyret som var blitt skutt lå på en kolle rundt 5 kilometer fra nærmeste vei, og vi hadde sagt ja til å hjelpe jegeren med å dra det ut til veien. Men det norske fjellandskapet hadde mange utfordringer å by på allerede før vi nådde fram. Det går helt ned til hasen. Det er aldri godt å vite hvordan en hest vil reagere på et dødt dyr, men hestene fant raskt ut at det var viktigere å hvile mens de hadde sjansen. Vår svært begrensede erfaring med å hente ut vilt på denne måten hadde gjort at vi ikke engang tenkte tanken på å ta med en kjelke eller lignende til å frakte dyr i. Men vi hadde med en presenning, og den måtte duge for denne gang. Senere kunne vi konstatere at gårsdagens utfordring var vel gjennomført. Hestene hadde gjort en fantastisk jobb, og vi hadde lært at det helt klart finnes enklere måter å dra ut vilt på. Men kanskje ikke like spennende,